Alle vektorer som har lengde 1 kalles for enhetsvektorer. Og en teknikk som er ganske nyttig, det er å kunne regne ut en enhetsvektor som peker i samme retning som en gitt vektor. Så enhetsvektoren som peker i samme retning som v-vektor, vi kaller den også for enhetsvektoren til v-vektor. Og den skrives ofte på en litt spesiell måte. Bruker samme navnet v, men vi skriver en sånn en liten hatt over den i stedet for en pil. Så vi kan godt lese det som v-hatt, eller enhetsvektoren v. Så enhetsvektoren til v-vektor kan vi regne ut ved å ta 1 delt på lengden til v-vektor, gange med v-vektor. Hva er det som skjer her egentlig? Lengden til v-vektor, det er et tall. Og 1 delt på det tallet er et tall. Og her har vi et tall gange v-vektor, så vi skalerer v-vektor med en faktor som gjør sånn at vi får en ny vektor som er akkurat lengde 1. Det er veldig fint å vise det nå med et eksempel. La oss plassere en vektor som starter i punktet 1,1, og så går opp til punktet 4,2. Så la oss kalle den her for v-vektor. Den er da lik 3i-vektor pluss j-vektor. La oss finne enhetsvektoren til denne v-vektoren her. Da har vi enhetsvektoren til v. Det er lik 1 delt på lengden til v-vektor ganger v-vektor. Ha litt mer plass her. Og 1 delt på lengden til v-vektor. Lengden må være roten av hver komponenten i andre. Legg de sammen. 3 i andre, det er 9. Pluss 1 i andre, det er 1. Ganger v-vektor, som er 3i-vektor, pluss j-vektor. 9 pluss 1, det er 10. Og 1 delt på kvadratroten av 10. Hvis vi tar det på en kalkulator, så får vi 0,316, som nå skal ganges med vektoren. 3i-vektor pluss, ja, så j-vektor betyr jo egentlig 1 j-vektor, så vi skal gange med det ett-tallet også. Og 0,316 ganger 3, det er lik 0,949 j-vektor, og så blir det pluss 0,316 j-vektor. Og ja, skal vi se om vi kan prøve å tegne inn den vektoren der. Kan plassere den her oppe, starte den der, og så skal x øke med 0,95 cirka. Det er nesten bort til 2. Og så skal y øke med 0,3. Så det er cirka noe sånn, kanskje. Så denne vektoren, den er parallell med v-vektor. Den peker i samme retning som v-vektor, og den har nøyaktig lengde lik 1. Og så får den dette navnet her, v, og så en sånn en hatt. Dette er enhetsvektoren til v. Og vi kan jo dobbeltsjekke hvis vi vil. Stemmer det faktisk at lengden på denne vektoren her er lik 1? Vi kan teste det her. Test av lengde. Lengden av denne vektoren, det må være roten av 0,949 i andre, pluss 0,316 i andre. Og så tar jeg frem kalkulatoren, og så regner jeg ut det. Nå får jeg lik 1. Så dette stemmer.